Om du skal ta på deg en jakke for å gå ut, eller om du skal ha på deg klær om morgenen, er det viktig at du beregner god tid og gjør klart i forveien. Hvis du kommer opp i en situasjon hvor du har dårlig tid eller ikke har gjort klart, så kan dette skape en stressende situasjon og forverre symptomene dine. Det er derfor viktig å tenke på dette før du skal kle på deg. Hvis du også vet at du har en fallfare, er det viktig at du kan stelle deg med ryggen eller siden til en vegg før du begynner å kle på deg, sånn at tryggheten er første prioritet. Når du kommer til å ta på jakken, er det viktig å komme nærme der hvor jakken henger. Få den av og stå stødig først og fremst. Trekk jakken helt på den ene armen, og ta tak da i kragen, og prøv da å trekke den litt bakover, sånn at det ikke blir så langt opp for å hente det andre ermet. Tre den andre armen ned, og gjør en stor bevegelse for å få på jakken. De siste detaljene kan dere rette på helt til slutt. Men husk da at tryggheten er viktigst, og sørg for at dere står stødig hele tiden. For å ta av jakken, så er det viktig at dere begynner med en og en side og drar den av en skulder. Da er det veldig greit å ha en jakke som ikke er for tettsittende, men som er løs og ledig og ikke for tung. Dra en og en skulder, og prøv da å jobbe foran deg, i stedet for å gjøre dette bak ryggen, hvor det kan være vanskeligere. Når dere er ferdig å ta av jakken, gå igjen nærme stativet, og heng jakken opp.